Bra. Ja, jeg skal gå gjennom nå prosedyrene for snøskred, kartlegging av snøskred her. Og vi kommer jo inn på en sånn første side, sånn, hvordan utreder du faren for snøskred? Her inngår jo ting som er litt mer spesifikt for snøskred. Både grunnlagsdata, feltarbeid, modellering, fastsetting av faresoner. Så det har vi også lagd forskjellige steg som begynner med er snøskredet en aktuell prosess her i området vi skal kartlegge? Vurdering av løsneområder og sannsynligheten for at det løsner. Litt mer om vurdering av utløp. Og så er siste steget for å avgjøre om de her sikkerhetskravene i TEK17 er oppfylt. Så på første siden så har vi lagd litt grann som sier noe om snøskred generelt. Litt sånn veldig kort, og at litt om skredvind, også kjent som snøstyv, fondvind, skredgufs, litt sånt, og sekundære effekter av skred, som TEK17 sier at du skal utrede i tilfelle det er fare for sekundære effekter. Men nå skal vi gå inn til første steg. Er snøskred en aktuell prosess? Det er det man starter med for å finne ut om dette er noe vi skal utrede i prosjektet. Og dette gjøres jo ofte i en tidlig fase på kart for å kunne gi et godt tilbud til oppdragsgiver. Og her er det jo først og fremst, finnes det skråninger brattere enn 25 grader? Svaret ja, så må du gå videre derifra. Er det ikke brattere, så er det helt i orden. Da trenger du ikke utrede snøskredfare. Men hvorfor akkurat 25 grader? Normalt sett så er det jo tommelfingerregel 30 grader, tenker vi, og oppover at snøskred går. Men i de sjeldne tilfellene så går det ned mot 28-27 grader i de gjentaksintervallene vi prater om her. Men her har vi faktisk sagt 25 grader. Og det med tanke på at det finnes faktisk våte snøskred også. Mye vannmettet snø, og når den blir vannmettet nok så kan den gå under 27 grader også. Men da begynner vi å bevege oss inn mot sørpeskred tema som også skal utdype litt senere. Men vi vurderer hvordan vi, om vi skal gjøre noen små endringer i neste revisjon her, for å få det litt klarere. Så fremt det er brattere enn 25 grader, så er spørsmålet, er det tilstrekkelig skogdekning her, eller kronedekning i skogen? Hvis du sier ja, greit, da må dette dokumenteres. Du må lage et polygon som sier det, og noen bilder. Og at du sier at dette er godt nok til at ikke snøskred vil løsne. Men sier vi at nei, det er fortsatt ikke noe skog her. Da må vi se på mengden snø. Er årlig snøhøyde mer enn 0,2 meter? Hvis den er mer, da må vi utrede skredfaren. Hvorfor akkurat 0,2 meter? Det stammer nok fra Russland, blant annet. For de har... De skal utrede hvis det er mer enn 0,3 meter snø. Og vi i Norge er enda mer konservativ, og derfor har vi gått ned på 0,2 meter for å kunne si at nå må vi utrede. Så det er en så liten sånn, ja, kort gjennomgang hvordan dette fungerer. Men det kan jo være at du har noen grunnlagsdata her som kan være feil, eller rett og slett ikke fullstendig, som gjør at når du kommer ut i terrenget så ser du faktisk at her er det faktisk snøskredfare. Så da må du bare bite i deg det her og utrede. Så enkelt er det. Nå skal jeg gå videre til vurdering av løsneområder og løsnesannsynlighet. Vi må utrede, finne ut av hvor løsner det, og hva er sannsynligheten for at det utløses. Så nå har vi litt mer sånn spesifikke ting for snøskred på grunnlagsdataen. Åpner vi en grå boks her, og da sier vi her litt om terrengmodell. Litt med tanke på snø, så er det ikke lurt å ha for detaljert terrengmodell. For når snøen legger seg på bakken, så vil den flate ut terrenget, så her anbefales det gjerne 5x5 eller 10x10 meters terrengmodell i de større fjellsiden for å få mer realistisk bilde på løsneområder. Ja, så du må vurdere litt hvor stor fjellsiden er i forhold til
terrengmodell. Skog. Her er det gjort noe forskning i Norge på skog, hva som er god nok skog. Og det har vi prøvd å oppsummere her. Litt tetthet. Man kan fint bruke drone, digital overflatemodell, bilder, befaring, for å kunne si noe om skogens tetthet og type. Men det må jo dokumenteres i rapporten her, at hvordan man har vurdert skogen, hvis den er god nok. Ja, og så klimaanalyse. Det er jo et litt sånn spennende tema. Her har vi jo, det har jo ofte vært bare at man skal lage en klimaanalyse, men uten at man kunne ha brukt den til noe fornuftig. Det er jo noe vi har sett opp gjennom tida her. Men det her er jo for å gi en indikasjon om det er forhold for snøskred som kan løsne her, og eventuelt hvor store mengder snøskred. Så nå sier vi at vi skal, i en klimaanalyse skal vi si noe om nedbør, gjerne som snø, tredøgns nedbør, en døgn, snøhøyde på vinterstid, og gjerne noe om vind og vindretning. Da kan vi si noe om le og lo, sier vi prater om her, er det store henteområder. Og det er forskjellige måter man kan komme frem til, både med last ned fra e-klima, eller se Norge. Det står litt mer om det her. Så skal vi bare lukke den der igjen. Svors. Feltarbeid. Det er kanskje den viktigste delen av hele skredfareutredningen. Den skal i all hovedsak gjøres til fots, men du kan gjerne bruke drone eller helikopter. Men vi har sagt som vi ønsker at man skal ha sett alle løsneområder visuelt før man gjør en skredfareutredning her på snøskred. Ute i feltet så skal du prøve å definere løsneområdet, utbredelsene på den, størrelsen. Hvordan terrengform er det? For det har jo litt å si i forhold til hvor muligheter det har for å samle snø. Kan gjerne si noe om ruhet, for det har også en del å si i forhold til hvor mye snø må det til for at terrenget skal være mer eller mindre glatt, jevnt. Ja, også eventuelt om det er skog i løsneområdet. Det er et viktig punkt under feltarbeid. Ja, og så går vi ned til løsneområder og løsnesannsynlighet. Her sier vi litt forskjellig om bratthet i snøen. Hvordan terrengforhold er det som gjelder der? At man må beskrive løsneområdene, både formen på den, for det har jo mye å si på evnen til å samle opp snø. Ja, underlaget, ruheten og litt ja, klimaområder. Ja, og så har vi prøvd å sagt noe om det potensielle størrelsen på løsneområdet. Det er ikke sånn at man skal ta alt over 27 grader i en 1000 meter høy fjellside som et løsneområde. Det er veldig urealistisk. Men det har forekommet at vi har sett rapporter på det også. Så har vi prøvd å sagt litt grann at du må være litt sånn ikke overkill, rett og slett. Du må jo tenke litt sånn størrelsen på løsneområdet, hvor stor er den i forhold til snømengden du prater om her. Et veldig lite løsneområde er usannsynlig at det løsner 2,5 meter snø der, for å si sånn. Så det har det i bakhodet når man gjør det her. Ja, og så er det fastsetting av flaktykkelse og bruddkanthøyde. Det var det vi pratet om, det her som at vi kan bruke litt en klimadata til å hjelpe oss å fastsette. I Schweiz så bruker de en metode som sier blant annet litt akkumulert snø de siste 3 døgn og med diverse korrigeringer. Det kan vi også gjøre for så vidt i Norge. Bruke det som et utgangspunkt for de scenarioene du velger. For 100-årsskred, 1000-årsskred, 5000-årsskred. Det er ikke et krav at du skal gjøre akkurat sånn her, men det er en måte. Ja, da tenker jeg vi skal gå videre til utløp her. Her er jo utløpet av snøskredet, og nå skal vi først gå inn i grunnlagsdataen, hva vi prater om der. For utløpsområdet så er det jo ikke, det her gjelder å ikke ha for detaljert terrengmodell. For store snøskred vil ikke bry seg om de små terrengene, og det lille terrenget på 1-meterskvoten kan fort bli en potensiell feilkilde. Og hvis man bruker modellering, så
hør på hva programvareprodusenten anbefaler. Så enkelt er det. Skog i utløpsområdet. Her er det en tabell som sier noe om hvor store de åpne feltene i skogen. Hvor stor kan den være før skredet begynner å ødelegge skogen på denne siden, basert i forhold til heldning. Ja. Og så litt om klimadata. Det er jo også det her, du må jo se en realistisk størrelse på, både på løsneområdet og mengde snø der. At det her virker litt sammenhengende. Ut på feltarbeid når du skal se i utløpsområdet, så er det jo å se etter om det er noe skredskader. Det kan du gjøre både ved flyfoto og skyggekart. Og det viktigste av alt er å huske å registrere det i registreringskartet. Alt som du vurderer der som er, har noe å si for denne skredfareutredningen. Selv om det ikke er noe skade av skog der, så er det jo, det trenger jo ikke å bety noe. Du skal være veldig forsiktig med det. Det kan være at det har bare ikke gått snøskred der mens skogen står der akkurat nå. Det kan jo ha gått mens den var ung og bare skogen har bare bøyd seg. Eller at det er sånn der, en typisk nordnorsk bjørkeskog som bare bøyer seg og spretter opp i samme fart igjen. Så det kan gå typisk og ganske mange skred der uten at man egentlig skjønner det på skogen. Ja. Og så er det over til det her modellering av utløp. Her har vi jo kommet litt mer. Nå har vi jo gått så langt å si at hovedregelen er at nå skal du faktisk gjøre modellering av utløp. Både med topografisk eller statistisk metode og en dynamisk modell. Det er hovedregelen. Og den må diskuteres som en del av denne skredfareutredningen. Du må du kan ikke bare gjøre det og så bare putte den inn der, og du må ha en liten tanke. Virker det her fornuftig? Er det her noe du tror på? Og hvis du, ja, i hovedsak som sagt skal det brukes, men du kan i enkelte tilfeller se bort fra å modellere, men da skal du ha veldig gode årsaker, grunner til det. Men i hovedsak, husk å modellere. Og dette er jo egentlig bare for å underbygge sonene man sett, at man føler seg tryggere på at det her, denne her moduleringen, så ja, det er også det vi har sett i terrenget og i forhold til løsningsområder og den vurderingen vi som fagpersoner gjør. Ja, og du, husk om vis de her modelleringen et utvalg av det i rapporten. Men det som er nytt her også, er at du faktisk skal legge ved en tabell på alle løsningsområdene på snøskred som beskriver både friksjonsparametre du bruker, høyden på snø, snømengde du modellerer med, hvordan volum prater vi om her, og en litt sånn beskrivelse, er det her en flanke, er det her en liten forsenkning, er det her en bekkedal, etter det bare sånn for å si noe om terrenget der. Det her er også bare for å dokumentere hva du har tenkt der. Så det er nytt. Ja. Og så skredvind, det er jo en, eller snøsky, det er jo en litt sånn utfordrende del av denne skredfareutredningen. Det er jo ikke noe vi har gjort veldig mye av i år, eller i år, sier jeg, i denne skredfareutredningen. Så vi har prøvd her å finne litt mer ut om skredvind og gi noe litt mer kjøtt på beina her, hvordan man kan vurdere det. Her blir det fort, hvis det er historikk på skredvind, så bør det vurderes. Da skal man vurdere det, for her kan gi skade på bygg. Så har man gjort en liksom statistisk betraktning på en del hendelser, og så gjort en funnet ut om hvor mye lenger gjør skredvind skade enn der de faste massene stopper. Men dette er jo ikke en fasit, men det gir en indikasjon på hvor mye lenger skredvind kan gjøre skade enn de faste massene. Og skredvind må tas med i skredfareutredningen hvis det vurderes som aktuelt. Ja, og vi ønsker egentlig i hovedsak at modellering vises som hastighet, ikke trykk. Rett og slett for at når vi kommer til trykk, så begynner det igjen å bli enda en parameter som vi ikke har helt kontroll på. Det vil være forskjellig trykk i forskjellige deler av skredet.
Så hvis man viser det i bare hastighet, så har man en feilkilde mindre der, for å si det sånn. Nå skal jeg gå tilbake helt over til avgjøre om sikkerhetskravene i TEK17 er oppfylt eller ikke. Her, vi prater jo nå om skred som kan gi skredskader av betydning. Altså med en intensitet som kan medføre fare for liv og helse eller materielle skader. For snøskred er jo egentlig det ganske liv og helse, det er jo står du på utsiden av et hus, og er det ikke store snøskredskader til for at du blir skadet. Så vi har prøvd å lage litt sånn tommelfingerregler, litt sånn der, på de forskjellige gjentaksintervallene. For å gi en liten sånn guideline eller hjelp der til man skal vurdere. Hvis det er 5000 årsgred, da bør man vurdere hele det store løsneområdet som er mulig der. Og man kan kanskje forvente bruddforplatning over ryggen også, i sånne tilfeller. Historikk på skred har ikke noe å si egentlig. Og ingen skredfare må være godt begrunnet, for å si det sånn, hvis det trenger ligge til rette for det. For 1000 års skred så er det litt mer om historikken, det skal vektlegges litt mer. Og er det ikke noe skader på skog, så trenger du, det skal du ikke vektlegge så veldig mye det heller. Og ned på 100 års skred med 100 års returperiode, så er det igjen historikk, skader på skog og en del sånne ting som har mer å si. Så det er et kort gjennomgang av snøskred. Jeg tenkte jeg skulle, og det her er jo en skredtype som vi kjenner ganske godt. Det har vært gjort mye på det. Nå skal jeg over på en litt annen skredtype som heter sørpeskred. Der er det jo litt mindre kunnskap, for å si sånn. Ja. Sørpeskred er jo en hurtig flomlignende skred av vannmettet snø, kan vi jo si. Som ofte flyter går inn i bekkeforsenkninger og kan gå ganske langt og med stor ødeleggende kraft. Så nå skal jeg gå inn litt på hvordan denne aktuelle prosessen er det en aktuell prosess. Hvis det er observert i området her, så er det absolutt en aktuell prosess. Da må det utredes. Hvis man ikke vet om sørpeskredet har skjedd her i nærheten av det kartleggingsområdet man holder på med, da må man spørre seg, er det forsenkninger eller bekkeløp som kan samle vann? Altså, legger det seg vann om plass her som gjør at vi kan få oppstuing av vann, og da løsner det som et sørpeskred. Er det ikke det heller, så trenger du ikke å utrede skredfaren, eller sørpeskredfaren. Men ser man muligheten til å samle vann, så ja. Ja. Da hopper vi videre til steg 2, vurdering av løsneområdet og løsnes sannsynlighet. Ja, for å si det sånn, sørpeskred er sjeldne hendelser. Så enkelt er det. Selv i de områdene der det forekommer ganske ofte. I denne skredhendelsedatabasen så er det ikke så veldig mange gode observasjoner av sørpeskred. Selv om sørpeskred forekommer egentlig i alle verdens hjørner der vi har snø, så er det dårlig dokumentert. Og det ser vi også ut fra de her utredningene man gjør, at det er hummer og kanarer hvordan man gjør det. Her er i hvert fall en figur som sier noe om mulige løsne- og utløpsområder for sørpeskred. Det er jo egentlig basically stort sett nesten overalt, virker det som. Men vi har et FoU-prosjekt som Odare nevnte her tidligere, som går på sørpeskred og løsneområder som sannsynligvis blir inkludert i den neste revisjonen her. Så vi arbeider med å få mer kunnskap om skredtypen. Ja. Aktsomhetskart er ganske ubrukelig for sørpeskred. Det er greit, jord- og flomskred kan gi noen indikasjoner, for de følger stort sett bekkeløp og forsenkninger, begge deler der. Men aktsomhetskart, jord- og flomskred sier noe også om løsmassetype der, så ikke helt. De historiske skredhendelser vi har registrert i forskjellige databaser, de er jo litt sånn usikre. Det kan fort være at det er registrert som flomskred, for det er det som kom ned på veien eller ned ved huset, men egentlig startet som et sørpeskred. Så det er verdt å merke seg.
Altså, historisk så ser vi jo at rundt hvert 30. år så skjer det en omfattende værsituasjon som gjør at det går en hel del sørpeskred i en geografisk område i Norge. 2010 var kanskje en, her i Nord-Norge i alle fall, typisk sånn stor omfattende værepisode med mye sørpeskred. Klimaanalyse. Du kan ikke bruke klimaanalyse direkte inn mot sørpeskred, men det kan avdekke om det er forhold for sørpeskred i området. Altså om det er værforhold som gjør at de snøtypene som er gunstige for sørpeskred dannes, for eksempel lange kuldeperioder eller mye ny snø med overgang til regn, kan det være. Altså, hvordan får man fort vann, veldig mye vann i snødekket, og er det nok snø der? Sånn. Ja. Og har du plutselig noe historikk her, så kan du gjerne se om du klarer å se på klimadata der. Se hvordan dataen har vært i forkant av den hendelsen her, og så sammenligne med eventuelt hvis du gjør en ekstremverdianalyse der, og se om det her er noe, om du får noen returperiode der på det. Vi sier at vi skal gjøre en liten vurdering av klimaendringer. Det er jo en fylkesvis oppsummering på klimaservicesenteret som sier noe om endring, og man kan jo gjøre en sånn rund vurdering der, eller kort, og si om blir det her verre, eller blir sørpeskred sannsynligvis mer eller mindre aktuelt i fremtiden her. Å løse geologiske kart og flyfoto, det er hipp som haps om du får noe ut av det. Det er ikke alltid sikkert det legges masser eller løsmasser ut fra sørpeskred. Det kan gå bare stort sett med sørpa. Og flyfoto, det kan være grodd igjen etter en gang nå. Feltarbeid. Når du er ute på feltarbeid, så må du titte rundt etter sørpeskred. Det er jo noen terrengformer som synes. Altså, er det store liksom, slake partier, om du da har noen plasser der som kan hindre fri drenering av vann fra snødekket. Bekkeløp, det kan være utgang fra myrvann for eksempel. Det er mulighet til at det går snøskred fra sideterreng, så går ned i en elv og dem opp. Det gjør at dette blir vanntrykk bak og løsner sørpeskred, eller for eksempel også litt lenger ned i skredbanen, om du følger med om det er noen plasser der skredet kan eventuelt ta nye løp. Alt dette skal jo inn i registreringskart, selvfølgelig. Løsneområder og sannsynlighet. Du har jo alt fra 5 til 25 grader at sørpeskredet kan løsne. Så det er jo litt variert, utfordrende, for å si det sånn. Ellers så, ja. Der, hvor kan vann samles opp, og du får mer vann inn enn det som dreneres ut. Der kan det fort være fare for det. Og det å vurdere startvolum for sørpeskred er heller ikke så enkelt. Det er gjort litt, noen har noen erfaringer med at hvis man modellerer det her i enkelte program, så kan vi ta mindre løsneområder, men heller ha litt mer erosjon nedover i løpet. Det kan fungere greit. Ja. Så det er litt forskjellig. Og her har vi litt hvordan type terreng er som økt sannsynlighet for utløsning og litt lavere sannsynlighet. Når vi kommer til utløpet av sørpeskred, da har vi ser vi at de ofte følger de samme løpene som jord- og flomskred. De følger forsenkning i bekkeløp, har ofte veldig lang utløp og stor kraft når de kommer. Som sagt, jeg sa, de følger i hovedsak de samme løpene, men det er jo mange tilfeller at selve løpet kan være fylt opp med snø, det kan være is i elvebekkeløpet, så at den tar en helt annen retning. Det har vi sett i en del tilfeller. Og avsetningen som kommer ut her vil jo gjenspeile litt hvor mye løsmasse som har blitt transportert med.
og hastighet og utbredelse på sørpeskredet. Hør så. Gå litt nedover her. Terrengmodell, det kommer ikke så mye ut av akkurat det her. Vi hopper rett i feltarbeidet her. Utløpsområde. Ja, jeg prater jo allerede om det. Forsenkninger. Utløpsområde. Du kan ha store vifter som kan ligne på flomskredvifter. Men ofte så er de litt jevnere, sørpeskredvifter, og uten de typiske leveene som man finner i flomskredvifter. Men det, vær litt forsiktig her. Det kan være flere prosesser som foregår på samme vifte. Og så kan du av og til finne noe stein oppå annen løsmasse stein som unaturlig at det kommer dit, som egentlig smelter ut av sørpeskredet i sin tid når den smelter på vårparten. Men det er en også tegn som kan forsvinne relativt fort i løpet av få år. Modellering av utløp. Det er jo ikke noe sånn programvare som er spesifikt designet for dette sørpeskred, men det viser seg at man kan bruke RAMS, debris flow, til det. Du får i hvert fall brukbare resultater, hvis man er forsiktig. Og har du en hendelse du kjenner til i det nærområdet, så kan man prøve å reprodusere for å få noe fornuftig input til videre modellkjøring. Og her også som snøskred, at du må oppgi hvordan parametrene er brukt ved modelleringen, og at man legger det ved i et utvalg i rapporten. Som sagt, du skal beskrive litt av terrenget, litt av friksjonsparametrene, volum, og eventuelt om noe meddriving av masse over skredbanen her. Ja. Og la oss hoppe helt videre til steg 4. Og avgjøre om de sikkerhetskravene i TEK 17 er oppfylt med tanke på sørpeskred. Her gjelder jo akkurat det samme som jeg sa om snøskred. Det er litt sånn hjelp på vei hvordan man skal fastsette eller de her forholdene som er til stede. Som sagt, siden det sørpeskred er såpass sjeldne hendelser, selv ved 5000 årskred, så bør det være historiske hendelser i området, nærområdet her. Du kan se på kvartærgeologisk kart eller geomorfologien i området når du var ute på befaring, som tyder på å indikere at her har det gått noe sørpeskred i lang, lang tid. Skal du tegne en tusenårssone, så sier vi at det burde helst være litt tydeligere tegn på at det har gått sørpeskred her. Du kan finne geomorfologiske spor at her har det nok vært flere hendelser, som vi tror, som vi tolker som sørpeskredhendelser. Prater om 100 års skred der, så skal det være historiske hendelser akkurat i denne aktuelle skredbanen, eller det vil si like skredbaner. Sånn naboskredbanen var 200 meter bortfor, så lenge de ellers ser like ut. Eller at det er tegn på nylig aktivitet i skredløp eller ja, vifteformen der. Da tror jeg faktisk jeg har gått igjennom så langt